right? Oi! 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 Oi!
Faen, jeg må pisse! Her er vi inne fra traileren til Even Management. Ja, vi ligger noen sekunder bort. Det går helt fint, det var det. Ja, pass deg, hvor det kommer bilen nå. Managementet til Ole Kristian Veiby da. 3,1 i Stever Økland. Det er jo fra Kongsvinger begge to, da. Og jeg vet ikke om det er en sånn intern Kongsvinger-kamp, eller... Kjede Stever litt på at man har kjørt tippa her før. Det blir litt Kongsvinger-fight nå, jeg må si det. Nå sier det bare å stoppe. Det blir jo enda litt mer interessant, som jeg vet at du kanskje egentlig ikke har planer å kjøre hele denne sesongen. Dette her og annet hvis du leder etter Ørskog-Kølla for eksempel. Blir det Telemark og Hedemark da? Ja, det blir jo... Det ble litt sånn på Finnskogen at vi ikke fikk de poengene, så... Men det er klart at vi har fikk ikke kjørt Sigdal og sånn, så vi får se. Vi vet ikke om vi skal kjøre Ørskog igjen nå, men vi håper på det. Og så er det Spådørskonget, det er bare å kjøre fortest til samme land. Det er jo fortsatt... Der er oppe igjen. Ja, Johan Kristoffersson er jo med dere. Dere kjører jo rallycross sammen her, og det har man aldri kjørt rally før. Og så ligger han sånn på der, en kjørt igjen. Så kjørte vi jo, lagde vi jo noter sammen med Henning i går, så det, vi kjørte 4 stykker i bil.
direkte fra Numedalsrally. Det helt riktig at du hører på det, og nå har jeg beveget meg liksom opp i anfarsen her, for det her stod... Jeg vet jo ikke nekket. Du går litt fra det. Klagde og klagde, i hvert fall om at Nosme setter ikke helt på begynnelsen på sesongen. Er det bedre nå? Nei, ja, nå det helt perfekt. Det jo litt forskjell å kjøre på snø og... Piece of that. You know, still a long way to go in the rally. Two different stages now in character, much more technical. So, yeah, we'll go and do these two and come back and see how we go. The personal Nei, det har vært service oppe på idrettsplassen, men da med for langt færre deltaker enn det I år. Det blir jo så tro I liv I rødvei da. Før ble det skutt. Ja, det en bra begynnelse I hvert fall, så bare gasset på. Du, det var jo kjemperast på ena, men jeg tenkte at... Det ser dårlig ut nå, altså. Leif, hvor kniven? Der den igjen. Den kjører for moro. Den ser jeg. Vi ser om kommer vi bort her nå. Thank you.
Jobba!
jo vegg mellom der, for å finne en liten stein. Og faen, det var jo åpne så bra. To minutter før det, da det litt sånn vårdere. Lyktepodden. Er det deg? Ja. Kom igjen. Full gass. Det var det ledd da. Kommer en bil her. Hva er dette? Ja, en på. Ja. Full pup hele tiden. Fy faen av meg, jo. Open! Yeah.